altså. Er du glad? Jeg vet ikke, du får se. Er det sånn nakenmodell vi skal ha? Det som er saken her, er at dere nå skal tegne kroki. Det er det samme som å tegne raske skisse, egentlig. Nei, jeg tror jeg sikkert sluttet å tegne i barneskolen en gang, når man fant ut at man ikke var så særlig god. Jeg har malt litt og tegnet litt før, men aldri på denne måten med faktisk en naken modell. Og når Estelle, da, modellen, da, kom inn og kledde seg naken, så tenkte jeg liksom, hvordan er opplevelsen da? Oppdraget var å gjengi henne som en, som mer som en, kanskje en gjenstand, mer enn akkurat det, ja, som en gjenstand. At man liksom tegner litt løst i starten, det er litt viktig. Det svåreste, tykker jeg, var å få til symmetrien, og liksom avvege kropp mot ben, mot aksler. Det er litt spesielt, altså. Du blir bare helt alvorlig plutselig. Og det blir på en måte en jobb du skal gjøre. Og det følte at de gjorde det virkelig. Det så du at de jobbet skikkelig bra. Det var veldig kul og veldig utviklende just at vi fikk börja med de her snabba skissene. Nei, jeg synes det var veldig kult at jeg vant. Men samtidig så var jeg ikke sikker på at jeg kom til å gjøre det, for jeg synes alle gjorde veldig bra på hver sin måte.